Jeg trodde jeg hadde kontroll. Jeg hadde en hektisk hverdag der jeg jonglerte mellom rollene som arbeidstaker og politiker. Jeg var mamma til 3 gutter og var gravid med min 4. sønn. Jeg var yogainstruktør, og jeg underviste i mindfulness og stressmestring. Og så opplevde jeg da selv å bli sykemeldt på grunn av stress. Diagnose flink pike inneholder praktiske verktøy innen stressmestring og mindfulness. Samtidig er det bok som handler om å være så flinke at vi blir syke av det. Det handler om hvorfor vi tror at vi må prestere på alle livets arenaer. Og det handler ikke minst om at vi alle må innse at vi er gode nok, akkurat sånn som vi er.